Velkommen. Det nærmer seg utdelingen av den store journalistprisen. Mitt navn er Eivind Jøstad, og på vegne av juryen for den store journalistprisen er det en ære å presentere årets finalister. Også i år har juryen hatt gleden av å se, lytte og lese imponerende mange gode bidrag. Prisen deles ut under åpningen av mediedagen i Bergen 2. mai, og vinneren får 100 000 kroner. Og det vi gjør i dag er å nominere 6 finalister, som til sammen oppsummerer et meget sterkt år for norske journalister. Utenriksjournalistikken har vært dominerende blant årets forslag, og det sier mye at 3 av årets finalister kommer fra denne sjangeren. Videre nominerer vi 1 bidrag fra lokaljournalistikken, 1 fra en regionavis og 1 arbeid som satte nasjonal dagsorden i månedsvis. Og de nominerte er Gina Grieg Risnes nomineres for sin innsats som korrespondent for Aftenposten i Ukraina. Margrethe Konstad, Espen Rasmussen, Sissel Lynnum, Rune Petter Næss og Laila Ellingsen fra Adresseavisen nomineres for sitt graveprosjekt Milliardæren. Harald Hennen fra VG nomineres for sin unike evne til å formidle det som skjer ute i verden. Hilde Vormdal Nybø nomineres for en rekke imponerende gravesaker i avisen Sunnhordland. Jama Wolasmal nomineres for sin innsats som korrespondent for NRK i Midtøsten. Og den siste finalisten, det er Jonathan Ree Noleth, Balder Håklaug Jensen, Jørgen Indrøy Strømsnes, Gustav Johan Lindbekk, Ragnhild Vartdal, Pål Solheimsnes, Nora Rydne, Erik Tangen, Hans-Jørgen Ro og Eilif Frikk Flydal i E24, som nomineres for sitt suverene arbeid med å avdekke en serie politiske skandaler. Da håper jeg vi ses i Bergen 2. mai. Jeg oppfordrer alle til å lese de fulle nominasjonstekstene på presse.no.